Jeg er tilbake til fortiden. Og her, sånn ser det ut her nå. Det er en byggeplass her. Det er ganske... Sagen vår som er rigget. Den står der. Fusesag. Og så har jeg fått litt grann panel som vi skal ha innvendig. Kom i dag. 100 kvadratmeter. Sånn. Så ser vi hva vi har gjort rundt her. Jeg er ikke ferdig enda, men begynner å hjelpe. Brukt trykkimprenert materialer til kledning. Ned til vindusbrettet som jeg har skrapt. Det var ikke saleverst. Det er ikke nødvendig å skifte det. Så jeg maler opp. Ellers er det litt skade på ene vinduet her. Det var litt synd. Her må jeg ta også litt råteskade der, som jeg ikke så før vi hadde satt inn vinduet. Og det var litt dumt der nede i hjørnet der. Da får jeg felle inn en bit der. Ellers går vinduene helt fint. Her kommer det ståldør. Ståldør der. Og så er det andre vinduet der borte. Der hadde jeg opprinnelig tenkt å ha to vinduer ved siden av hverandre, men det ble for trangt. Det gikk ikke. Ja, ja. Da får vi gå videre nedover her. Stopper litt her. Vinduene henger her. Ferdig isolert. Vegger. Taket står igjen. Må lektes opp og isoleres, plastes og... Og... Videre skal jeg panel på denne veggen der. Så er det vinduet der. Det er den vi har fått opp i dag. Tatt ut det gamle vinduet som står der. Her ser det bra ut. Men det er taket som står igjen da, som skal isoleres. Så er vi utvendig her. Det er ikke så jævla nøye, men her har vi en grisefant som står og spiser kål. Er du desperat og sult og spiser grillkål? Hæ? Ikke det. Spiser du ikke grillkål? Ja da. Må dukke nå, så havner du på fjesbok. Sånn. Det er ikke bra, Sørensen. Da kommer NAV og tar deg. Her er det var det dårligste vannbordet. Det var litt fuktig faktisk på begge endene, men kanskje ikke mer enn at det tørker opp med maling, så tror jeg det blir greit. Nå skal jeg skifte noe av den utvendige panelen her da. Den under list, under vannbordet, den skal byttes ut. Den er måsa i. Den er det godt måsa i. Ja, ja, så ligger døra der nede, ståldøra. Og her kommer en vanlig tredør. Den vet jeg ikke hvor jeg har blitt av, men... Og den står der borte, lenger inn i lokalet, bak Finnbekk. Der står den døra, nå skal jeg inn her. Det er egentlig en solid innerdør, men jeg bygger den om til ytterdør. Så den blir kledd med panel. Yes, men da sier vi takk for i dag. Herfra skotter det fort. Sliten. Trett. Gammel, syk og trett. Trett. Bare man ikke får hjerteproblemer. Da skal jeg prøve å snike meg inn her, uten at det skjer en ulykke. Ja da. Og du, Bolla Boff. Du, Bolla Boff. Der er altså døren. Døren som skal inn, bygges om til ytterdør. Solid innerdør med tre hengsler. Yes. Da... Må si takk til deg, Sørensen. Tusen takk. Da stopper jeg filmen.